I denne lille filmen fra skikkeligrørlegger.no så skal vi snakke om vedlikehold og utskifting av gamle oljefyrer. Det er oftest en rørlegger som kan hjelpe deg med å gjøre valgene om du skal reparere eller skifte ut til et nytt system. Da er vi her nede i sentralfyren. Vi har blitt kontaktet av huseier for å ta en kontroll, en sjekk på sentralfyren. Dette er jo en sentralfyr som er 45 år gammel, og her kan det jo fort skje diverse ting. Vi tar kort en kontroll på de overordnede tingene. Vi kjenner på lukta, om det er diesellekkasjer eller paraffinlekkasjer, om det er lekkasjer på gulvet som for øvrig. Og vi tar også en titt på hovedkomponentene, som er sirkulasjonspumpe, skjønter, brenner. På et såpass gammelt sentralvarmeanlegg så kan man faktisk se virkningsgrad ned mot 60-70%. På denne sentralfyren så er det ingen åpenbare feil og mangler. Svært ofte så tar huseier kontakt med oss fordi at de har feil på anlegget. Da vil det alltid være en samlet vurdering om det vil lønne seg å reparere eller foreta større utskiftinger. Det er ofte sånn at en reparasjon ikke kommer alene på en såpass gammel installasjon, og for de aller fleste så kan det være lurt å la en fagmann hjelpe til med å ta vurderingen hvis det skjer noe.